Synnøve? Ja? Du, jeg bare tar meg en liten løpetur. Ok, skal du være lenge vekk? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror det er en langtur i dag. Ok, god snakkes. Tur! Ha det! Ok, det, litt, det går godt, bra driv enda, så jeg fortsetter litt til. Jeg er i god form, så det er en god dag i dag, så jeg bare fortsetter litt til. Det er en drøy tur. Oi, se her ja. Løpens brenneri. Det hadde vært snabber. Kanskje jeg skal inn og kjøpe meg en flaske. Nei, jeg tror like godt jeg fortsetter. Like godt kan jeg. Jeg skal jo tross alt prestere litt i dag. Jeg kan heller ta på vei hjem igjen. Så da er jeg kommet til Polarsirkelen. Jeg begynner å bli sliten. Rimelig tøst her nå. Det er godt å få noe vann. Her er sånn jeg stopper litt, jeg har tid til det. Polarsirkelsenteret. Og jeg på løpetur. Så skulle det bare være en liten joggetur som ble ganske mye lenger. Nå må jeg finne noen plass å drikke noe vann, for nå er jeg rimelig tøst. Så det blir litt kaldt der. Så jeg kjenner hjemme kanskje snart, men jeg prøver litt til. Stadig vekk nordover. Jeg tror jeg begynner å ta sikte på at det er Tromsø-forholdet. Så da er Fjordsbotten her nå. Kulebroen her siden har en fin, fin elv. Det er jo fantastisk flott her oppe. Så da bare tar jeg målet med at jeg avslutter på i Tromsø. Så da er det bare å gi gass til siste bilen.
Godt er det her i hvert fall. Kjempefint. Aurora Spirit, ja. Ja, her står det folket. Du, jeg lurer på veien til Tromsø. Er det langt den veien her? Vet du hva? Da tror jeg du har sprunget litt, for, litt feil. Det er feil? Var det det? På feil side av fjorden? Ja, da må du snu. Nei, men... Ja, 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 ok. Det er ikke noe å gjøre med det. Nei. Ok, men da får jeg snu igjen. Det skal til Tromsø. Det skal du. Ha det godt! Ja, ja, det var en liten omvei, men jeg får bare stå på. Plutselig så kommer jeg til Tromsø. Så det her går bra. Her er fint. Og veien er flott, så det her er fint å løpe på. Langt stykke vei det her gjennom, der er freie kvei, skal vi se. Litt her står det noen folk, jeg kan gå ned og så spør de hvem om veien her, for det er jo... Monika? Yes! Det var jo stort! Jeg har altså løpt så langt, og så treffer jeg Monika. Hei! Fornøyelig! Ja, jeg var veldig på løpetur, jeg tenkte jeg skal bare ha meg en liten skjeen. Og der da, gjør dere her. Vi skal på topptur. Topptur? Ut i Lenangen, her i Lyngen. Oi! Skal du være med? Ja, det har vi egentlig bare du løper. Ja. Bli med. Kan jeg ikke det? Ja. Yes, men da blir det et lite avbrekk på den joggeturen. Ja, beskyttur. Det var hyggelig. Det var den. Yes, og da slutter vi her fra Folleby. Takk for at jeg dro på en litt lang løpetur nå, så fikk jeg altså oppleve det her. En liten avbrekk på den løpeturen, som da endte helt opp i Troms. Så løper jeg litt feil, så løper jeg inn i Lyngen. Så, og der traff jeg tilfeldigvis Monika, som ville ha meg på topptur, og her er jeg, så er det en avbrekk i løpeturen. Det ble da en topptur på Rondaneski på 1100 høydemeter, men for en betaling. 1160! Åh, unnskyld, 1160, det ble korrigert her, så vi er på 1160 meter. Men sjekk utsikten. Og det er jo egentlig langt på da, men sola står fremdeles høyt her. Sinnssykt fint her. Det her var jo virkelig betaling, og så skal vi ha det gøy på ski nede, en dame som jeg aldri har gjort før, så det kan jo bli en skue for noen enn hver. Her ble en drøy omvei, jeg bommet jo litt, kan du si, på veien, men jeg tror jeg nærmer meg tilbake nå, etter å ha lagt inn fjorden, så nå skal jeg bare prøve å finne den. Nordkjosbotten, som hun sa, at det er derfra jeg har løpt, og må løpe da mot Tromsø igjen. Ja, men jeg finner vel frem. Jeg ser at jeg begynner å kjenne meg igjen. Jeg tror det var her jeg tok feil av veien. Kan vi se. Så snur kameraet nå. Den veien her. Jeg skal bare løpe ut her. Ja, visst faen, her står det skilt. Tromsø. Så da tror jeg at jeg tar sikte på Tromsø, og så gir jeg meg der. Det får holde. Jeg har tydeligvis løpt feil her da. Nordfjordsbotten. Nå er den. En fin utsikt. Frem til det som til slutt ble målet. Da nærmer meg Tromsø. Vi ser nærmer meg Tromsø by. Jeg er på vei over Tromsøbroa. Jeg tror jeg kan ta med nyvann i hvert fall. Da begynner det å bli varmt her også. Det ble en fin løptur. Så nå skal jeg bare prøve å finne veien hjem igjen. Jeg må jo på en eller annen måte prøve å komme hjem også. Så det blir neste spørsmålet. Det er en lur måte å gjøre det på. En lur måte å komme seg hjem på. Så finner jeg kirka først. Ja, der er kirka. Fortere enn jeg tror. Altså, tror jeg.
veldig godt her nå. Se her. Kirka i Tromsø. Nå tror jeg man sier meg fornøyd. Arendal Tromsø. Og så må du komme seg hjem da. Kirkegata. Må du bare kanskje ved kirka det da. Og da er vi nesten hjemme, så hvis jeg gjør bare sånn som det her, sånn. Ja, også på første forsøk, det var ikke verst. I Hinkengata, i riktig by. Se det, nå var turen over, en lang løpetur. Endelig hjemme igjen, så skal vi gå til å få skiftet og fått en dusj. Takk for meg, takk for turen, takk for at du gav deg høre så.